President, 22. juli og en rekke naturkatastrofer har vel egentlig vist hvorfor vi burde ha hatt en politistudie før, og hvorfor Høyre foreslår det igjen. Statsråden har selv sagt at politiet må lære av Forsvaret. Ja, det er nettopp det politiet gjør, for det er derfor også politiet selv ønsker en politistudie etter mønster av Forsvarsstudien. Vi vil ha fra Høyres side en samlet oversikt over hvilke oppgaver politiet har, og hva som må til for at de skal kunne håndtere alle oppgavene de har. Høyres største frykt i arbeidet både med 22. juli og de katastrofene vi har sett, er at vi ender opp med at vi alle sier vi vil ha en styrket beredskap, uten at vi vet hva det innebærer i kroner og øre, og at de kapasitetene vi sier at vi har på papiret, ikke er reelle kapasiteter. Og når PF ønsker seg en politistudie, så er det mer enn en snever fagforeningskamp, men det er en kamp for at vi skal kunne ha et politi som ikke hele tiden møtes av forventninger fra publikum og politikere, som de ikke har nubbekjans til å levere. Politistudien er ikke begrenset. Det må omfatte behovene både Forsvaret, Heimevernet, Sivilforsvaret med videre har og må ses samlet. Organisasjonsstrukturer, sambruk av personell og materiell for optimal ressursutnyttelse, varsling, kommunikasjonsutfordringer osv. er en del i beredskapsoppbygging. Og en politistudie kan vise hvordan det samarbeidspotensialet mellom justis- og forsvarssektoren kan realiseres til samfunnets beste. Og ja, Stortingets særskilte komité etter 22. juli jobber med deler av dette, men rammen er altså redegjørelsene som ble holdt i Stortinget i fjor, og komiteen har hverken tid eller grunnlag for å gjøre det som trengs. At vi fra Høyres side igjen foreslår en politistudie sammen med et ønske om et forlik om politiressurser, er ikke for å plage regjeringen. Det foreligger, som Jan Bøhler påpekte, mange rapporter og utredninger som regjeringen kan vise til, men det foreligger ingenting samlet. Og politistudie er altså noe langt mer enn Politidirektoratets bemanningsstudie, som etter kort tid var utdatert når det gjaldt analysene på den, og arbeidet med resultatreform. Og mangelen på samlet plan, det er jo det som gjør at vi ser at IKT-satsingen går på bekostning av ansettelser av folk. Stortinget har ikke fått en egen sak og skikkelig tallgrunnlag eller planer å forholde seg til. Nødnett, det er en grunn til at det også er på etterskudd, fordi man ikke har en samlet plan som det er integrert av. Stortinget vet alt for lite om PSTs kapasitet, og nærpolitiet bygges ned i strid med Stortingets forutsetninger som vi la ved politirollemeldingen. Hverken 22. juli eller før hadde vi heller den politihelikopterberedskapen som Stortinget forutsatte at vi skulle ha, og politidekningen har gått nedover og ikke oppover. Det hjelper ikke at vi har x antall ulike planer, når man ikke greide å koordinere de planene så man får et godt resultat. Vi hadde en runde i spørretimen i forrige uke om politidekning, og det er mulig å oppnå en høyere politidekning når vi nå har de tallene vi har på Politihøgskolen. Men det er altså en forutsetning av at man tar de nødvendige grepene for å ikke komme enda mer på etterskudd. Høyre har tidligere lagt frem en plan for hvordan å øke antallet politifolk med 2000 innen 2016 ut fra nivået i 2009, og det er realiserbart, men forutsetter klare politiske prioriteringer. For politiet kommer ikke fremover til å greie å bygge bedre beredskap, samtidig som det skal ha alle sine dag-til-dag-oppgaver, uten at statsråden takker ja til den invitasjonen om forlik om politiets ressurser som Høyre har sendt en stund, og samtidig ja til en politistudie som skal peke fremover. Til slutt, jeg har noen konkrete spørsmål som vi har stilt noen ganger, som vi håper at statsråden kan svare på under debatten. Det er en litt bedre begrunnelse enn representanten Bøhlers nei til en politistudie, og spørsmålet er også om statsråden fortsatt avviser Høyres invitasjon, som vi har kommet nå gjennom noen år, til et bredt forlik om umiddelbart økte ressurser til politiet. Det andre er, når vil døgnoperativt politihelikopter være på plass, som Stortinget har forutsatt? Så er det et spørsmål som ble stilt forrige uke i spørretimen. Det er, hva er statsrådens konkrete ambisjonsnivå og måltall for politidekning for 2012, 2013, 2014, som viser at vi er på rett vei, ikke feil vei, i forhold til tallet som vi skal ha i 2020. Og til slutt, hvordan har statsråden helt konkret tenkt å involvere Stortinget når det gjelder den eksterne gjennomgangen av PSTs ressurs- og bemanningssituasjon? Det var aldri regjeringen som ønsket en ekstern gjennomgang. Det var noe som ble presset frem i Stortinget på grunn av Stortingets eget informasjonsbehov. Det er 4 konkrete spørsmål som jeg håper at statsråden kan bruke noe av taletiden sin på å besvare.